Det smakar lite grann. Yes. Nu startar gamen då. Yes. Praise Juve. Nu startar gamen, nu måste vi gå glipp av noe. Nu måste vi Nå er det Kirby og Meta Knight mot Ryu og Sonic. Og de attacker seg bare med andre ditt enda. Ja, det er sånn det fungerer å spille med Shuuk. Oh. Ja, hvis du noen gang timer med Shuuk, så er det noe du begynner å bli vant til. For han gjør det med vilje og liksom, da er det kult kunne seg rundt først. Ja, meg og Murphy, ja. Vi har på en måte en team, synes jeg, men vi bare go ahead. Koser oss. Men det er fordi det har fortsatt det der mentaliteten i... Det är en situation han tänker kanske. Ja. Ja, det är sån öte. Vi bara basically går på att spela. Vi spelar liksom 2v1 själv, vet det mer sånt. Och så tar vi opportunity som vi har där. Oh, damn. Oh! Holy shit. That was sweet. Men var det kan vara det fick det kille. Det var Mighty. Han tog det. Var Mighty, ja. Han tog 20 på sånt. Och Derpin var ju där uppe också. Så när han som falt ner så försökte jag trodde det var jag trodde det var möjligt att kunna hoppa. Jag tror inte var det antingen Shuuk eller Shuuk eller Nintendo. Ja, som andra hade på. Jag trodde det skulle vara. Nej. Därför Mighty var han som tog taget. För det hit för det mest han hitbox att få så. Ja. Nu chokar Ja, det... Jeg tror ikke jeg har noe å si nå da han kjører Juken. Herregud. Den choker faktisk døpet ut da, helt ærlig. Jeg tror en run-pass det jeg kan telle som... Ja, men choker. Men da har vi Juken. Oh, det har vi han! Juken sine shield breaks. Yes. Han får de på riks du til og med. Guaranteed. Ja, det er Juken. Han er Juken. Han er... Nice! Han var bare vist. Han var bare... Ja. Det er jo best. Nei, vi får ikke noe... Jeg trodde jeg kom til å se, ikke? Det var mer Shuuk stå i et hjørne og vente litt, mens Shuuk bare gikk hjem. Vent, Shuuk stod og vente i et hjørne litt. Nei, Derping. Jeg begynte å lure nå, fordi Shuuk har ikke to tid samtidig, liksom. Ja, men det er det bra, da. Han står i et hjørne og går hjem samtidig. Ja. Se karakteren. Kun Shuuk. Det vi kaller Rosalina. Åh, det er han. Det ser virkelig veldig dårlig i sin innsyn, for jeg føler at sånn ikke er veldig viktig. Nei, det kan jeg ikke. Og du trenger liksom... Det beste teamet er jo egentlig å ha enten bare to jævlig utfordring. Han kan rekke veldig mye damage, men liksom... Damn. For helt ærlig... Shuuk og Rage. Oh god, nei. Jeg tror Shuuk får ta den, faktisk. Kirby kan dø. Kom, kjører du ikke? Jeg tror Shuuk får ta den, faktisk. Du vet aldri. Det er jo det jeg er litt mer gøy å se på. Se om Mighty bare tar kanten. Men jeg tror det er faktisk det en hjelpfall han måtte få. Få ta kanten. Prøv å spike han. Ja, Shuuk, ja. Han prøver å spike Shuuk med backhjern til. Åh, får spike med den? Kan dra det fort ned. Åh ja, samme som Fox dritt det. Fox og jeg ikke kjul, liksom. Ja. Oh my god! Der var nesten Kirby vekk her. Så mye prosent på Shuuk-trott Shuuk-uke. Ja. Nå må jeg ikke være tru. Å, nei. Ja, da var første game til... Han hadde ikke side-by da. Du. Så det er Shuuk faktisk dumt å følge inn i sin indre kraft og faktisk gjøre noe der, faktisk. Ja, det var det vi alle ventet på. Bare skje the comeback. Riks opp på stream neste. Ja, vi gjør det hvis vi kan. Vi gjør det hvis vi kan. Ikke vent her da. Du må gå til der, ja. Den er klar etter, jo, vi tar den etterpå. Ja, ok. Så det vinner den her mot Riktor. Nå må jeg bare sjekke en ting da. Ok. Hvem vi skal spille mot der oppe. Vi skal spille mot Green Riktor. Skal vi gjøre så da? Yeah. Det blir spennende. Spennende. Yeah. Ja. Oh, takker. Så, men da, vi sjekker hva som skjer her. Nå har fortsatt Ork på sitt brillene sine. Han bare, jeg trenger en handicap. Vinn med de briller. Best thing to have a handicap. Jeg har faktisk vondt i øynene, herregud. Skal du gå med øyndropper? Hæ? Eye drops. Ja, men...
are we ready for game? Are we for Smashville? Om jeg ikke så feil. Samme team, team oppsett. Samme team oppsett, ja. Klarer de fortsatt. Tror du MShuckle der får jank kill igjen? Jeg lurer på om Sonic... Nei, jeg vet ikke. Jeg lurer ikke at Sonic får se om Wii U. Wii U that rack up allerede på den selv. Ja, men vi kan sånn... Kirk kunne vært en startholder for Shuuk. Ja, men han... Aktiv. Ja. Det man skal være jank i den. Damn. Jeg kommer av med save. Dirk with the rescue. Det er jo perfekt. God. Oh yeah. Jeg kjenner ikke det. Hvordan kan Mighty Shuttle med Tenborg? Disse klumper ikke opp hverandre. Og de hitter hverandre ikke engang. De har ikke stor hitboxer. Nei, men det er sant. Men fortsatt. Jeg kan love deg, hadde en av de vært med, da hadde jeg hit den teamen. Her er noe som nesten Bergen var drept Shuuk. Ja. Han prøvde å gå for forward smash. Jeg føler det var alt risky for han prøvde å gå for. Oh, what? Vent da, jeg tror han 20 sa det. Ja, nei, jeg følte med på 20, jeg. Ja. Kan vel du følge med på 20, jeg føler. Nei, jeg følger med på 20 for å sende opp det. Ja, greit. Fordi begge to går jo en og liksom sitte rettere på oss. Ja, det bare deler barn opp i to og bare, vi skal hjemme på denne siden. Det er faktisk sånn det er rart nå, egentlig. Ja. Oh, dang. Nå må døpe når dør. Ja. Dør ikke, han ble jo blokket. Han måtte unnslippe gimpen til Kirby. Kanskje stå på MShuckle og vente. Oh shit! Hva skjedde der? Der var det like før MShuckle på døren kjører i uken. Og han plutte inn igjen. Det var noen som hadde på å døde der. Så bare ble den grensen fordi noen gjorde det. Nei, jeg tror det var tower hitten på Kirby som gjorde det. Nå må folk slutte med det der, fordi det er faktisk veldig lett å punishe veldig hardt på lapp, sant? Du kan fotstole Kirby etter han prøver å suge deg inn med sin beste venner kjønt, liksom. Ja, jeg mindre du meg, jeg. Mindre du meg. Jeg får det aldri til. Stemmer ikke, jo. Merk. Hva er det? Bare sitte på kontrollen, liksom. Åh, oh, klart, jeg tar påtrykken, jeg. Hæ? Jeg tar påtrykken, jeg. Jeg får gjøre det. Jeg sparer smart. Åh, det! Nei, det kommer Shuuk med sine normal spikes. Normal spikes. Jeg har sett Shuuk gjøre det der greiene så jævlig mye ganger, liksom. Jeg har spilt med Shuuk så mye at hver gang han gjør noe sånn sikk, så bare tenker jeg, det er jo Shuuk. Shuuk er, ja. Ja, men det er Shuuk-pings. Shuuk-pings. Sånn han bare, han har faktisk det i reaksjonen med å tekke i alt sånt her. Han bare tenker det. Jeg har faktisk lagt det en ting. De fleste Rio-spillere er jævlig god på perfect shooter. Du får den ene. Kling, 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 kling. De fleste Rio-spillere har liksom en jævlig god perfect shooter. Jeg satt på liksom DJ Jack da. Han er liksom samme det som akkurat sånn skjulte han bare i perfect shooter. Oh damn, det er stage bike. Det var dobbelt kill. Hva er det som Shuuk holder på med bare å gå frem på banken? Han liker ikke så små folk, boy. Nei, det er han ikke liker, jeg har ikke blitt limited. Limited? Han får så mye rom i med en, liksom. Ja, sånn, ja. Her så føler han den ikke sikkert at han får så mye rom. Men jævlig menneske, hvorfor valgte du denne banen? Det er det kommer. Oh, damn, der kommer. Death shooting. En show you can kill. Nå lurer jeg på hvor masse stocks Shuuk har, egentlig. 221. Jeg er veldig sikker på det når du ikke ser stocket bak kameraet, så er det stocket. Nei, fordi skjermen er andre stokk også. Nei. Sikkert stokk også. Nei, det er faktisk, det har du ikke. Fokus, jeg har blitt så blitt. Oh, damn. Fokus 2. Ja, fuck. Ja, det er. Come on, Sonic. You got this. Derpet to the rescue. Kommer Shuuk og... Derpet og... Ja, faktisk. Ja. Der gikk de ned i dusja. Ok. Rexto. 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 Du kan spille mot... Der satte jeg den ned. Satt ned den.